Hei og god morgen alle sammen. God morgen til dere få som er samlet her i vårt auditorium her i Oljedirektoratet. Og velkommen til alle dere som er samlet foran deres skjermer der ute. Velkommen til dette arrangementet der Oljedirektoratet har gleden av å presentere finalistene til IOR-prisen 2020. Vi regner med i dag at dette arrangementet vil vare i maksimum 90 minutter. Mitt navn er Arvid Østhus. Jeg er underdirektør i utbygging og drift i Oljedirektoratet. Norske myndigheter er opptatt av verdiskapning på sokkelen. Dette er nedfelt i Oljedirektoratets mandat. Mer lønnsom utvinning fører til økte inntekter til statskassen. Derfor er det så viktig at selskapene ikke bare konsentrerer seg om den olje og gassen som er lettest å produsere. Vi er opptatt av at de skal gjøre en ekstra innsats for å sørge for og sikre at alt som er lønnsomt for samfunnet blir tatt ut. Dette er også nedfelt i petroleumsloven, der det blant annet står, og jeg siterer: utvinning av petroleum skal foregå på en slik måte at mest mulig av petroleum som finnes i hver enkelt petroleumsforekomst eller i flere petroleumsforekomster sammen blir produsert. Økt utvinning, eller IOR, kan defineres som økt produksjon utover det som er planlagt og produseres når en feltutbyggingsplan blir godkjent. De viktigste tiltakene for å øke utvinningen på norske felt har vist seg å være boring av flere brønner, injeksjon av vann og gass for å opprettholde trykket i reservoaret, og ulike tiltak for å forlenge levetiden på brønner og felt. Feltet på norsk sokkel har en gjennomsnittlig utvinningsgrad på ca. 48%. Sammenlignet med de fleste petroleumsprovinser globalt, så er dette en høy utvinningsgrad. Men det betyr også at i snitt så blir litt mer enn halvparten av oljeressursene værende igjen i bakken, basert på dagens feltplaner. IOR-prisen er etablert nettopp for å inspirere til ekstra innsats. Prisen ble opprettet i 1998, og i år, i 2020, er det 16. gang den blir utdelt. Det er stor interesse for prisen, og i år kom det inn 24 forslag. Forslaget omfatter oljeselskaper, selskaper i leverandørindustrien, akademia og enkeltpersoner. Og vi er alltid like spente hvem som blir nominert. En tverrfaglig jury i Oljedirektoratet vurderer nomineringene og utpeker finalister samt IOR-prisvinneren. Tradisjonen tro så ble årets prisvinner annonsert på årets ONS, denne gangen på et digitalt arrangement 1. september. Forskeren Geir Evensen fra NORS ble da tildelt IOR-prisen av oljedirektør Ingrid Sølberg. I dag så har vi gleden av å presentere både vinneren Geir Evensen samt to meget verdige finalister, nemlig olje- og gasselskapet Lundin og rettighetshaverne for Granefeltet. I den forbindelse så vil jeg anbefale nettsiden vår, npd.no. Der finnes det en fin presentasjon av disse finalistene. Hver av disse tre skal nå få lov å presentere sitt arbeid for oss i dag. Samtidig så blir det anledning for dere der ute å sende inn spørsmål eller kommentarer til finalistene på SMS til mobilnummer 47 63 33 53. Det nummeret finner dere også på våre nettsider. De spørsmålene og innspillene som kommer vil bli samlet inn og forsøkt å bli adressert etter de tre presentasjonene nå i dag. Ja, da er vi klar til å starte, og da har jeg gleden av å presentere den første finalisten, som er olje- og gasselskapet Lundin. I denne forbindelse så uttaler juryen følgende, og jeg siterer:
Olje- og gasselskapet Lundin Energy Norway utmerker seg ved å ha standardisert bruken av formasjons- og langtidstesting av reservoarer før de tar avgjørelser om å bygge ut funn. Formasjonstesting gir viktig informasjon om hvordan olje og gass strømmer i reservoaret og inn i brønner. Lundin kan vise til svært gode resultater. Blant annet har de greid å øke utvinningsgraden fra 38% til 52% på Edvard Grieg-feltet i Nordsjøen. I dag så er det Harald Selseng, subsurface lead i Lundin, som skal gi denne presentasjonen. Og jeg minner altså om at det er mulighet å sende inn spørsmål og kommentarer. Da gir vi ordet til Harald. Vær så god. Ja, først tusen takk til Oljedirektoratet for denne nominasjonen. Vi setter veldig pris på å bli nominert for det arbeidet vi har gjort med formasjonstesting og datainnsamling og økt utvinning på Edvard Grieg-feltet. Og det er mindre enn 5 år etter at vi startet produksjonen. Som de fleste oljeselskaper så fokuserer vi på å redusere usikkerheten i data. Men spesiell fokus på å redusere usikkerheter som virkelig kan endre eller påvirke beslutninger. Og der har formasjonstester vist seg å være nøkkelen til gode beslutninger. Så jeg skal gi 4 eksempler på det senere på formasjonstester som har hatt stor betydning for beslutninger. Vi ser på Grieg og også på Sverdrup nå at vi har gjort de riktige beslutningene initielt. Det er ikke behov for å redesigne dreneringsstrategi eller utsette produksjon. Og vi har levert verdiskapning sånn som vi har beskrevet i PUD-en. Og vi har også bygd et godt fundament for videre IOR, som jeg også skal gi eksempler på senere. Vi ser ofte fra pressemeldinger for funnbrønner en sånn standard tekst. Med brønnen ble ikke formasjonstestet, men det er utført omfattende datainnsamling og prøvetaking. De statiske dataene som kjerner, fluid og logger er utrolig viktige data for reservoarkarakterisering. Men som det står i siste punkt der, så er formasjonstesting den eneste metode for direkte evaluering av reservoarkontinuitet over store avstander. Og da snakker vi om avstander på 1-6 kilometer, som jeg skal vise eksempler på. Derfor så planlegger vi formasjonstester i de fleste lete- og avgrensningsbrønner. Vi anser formasjonstester for å være en realitetssjekk på reservoarkonnektivitet, som er kritisk viktig for utbyggingsbeslutninger. Jeg kan også sitere vår tidligere letesjef Hans Christen Rønnevik og husfilosof, som har innprentet dette inn i ryggmargen vår. Vi skal være faktabasert, men ikke faktabegrenset. Vi ønsker å se hva virkeligheten er, og ikke det vi trodde den var. En grunn til at vi har gjennomført mange formasjonstester er at vi også har gjort mange funn i nye, kompliserte formasjoner på norsk sokkel. Så bildet der viser, det er et bilde fra Death Valley, og så er det kjerneprøver fra brønner rundt Grieg-området. Og disse formasjonene er det veldig vanskelig å finne analoger til, så vi har vært helt avhengige av produksjonstester for å forstå produksjonsegenskapene til disse formasjonene. Så jeg skal bare kort forklare hva en formasjonstest er. Vi setter brønnen i produksjon. En endring i strømningsrate
skaper et trykkfelt utover i reservoaret. Og på grunn av dette trykkfeltet så begynner olje å strømme i en region rundt brønnen. Størrelsen på denne regionen den øker med tid og definerer det såkalte investigeringsradius. Om det trykket vi måler i brønnen vil da ha en signatur som vil være en funksjon av det vi ser utover i reservoaret. Grenser, forkastninger, produksjonsegenskaper, konnektivitet. Og for å tolke og analysere dette så bruker vi tradisjonelle klassiske metoder. Men det fulle potensialet får vi når innsikten fra brønntester blir integrert inn i simuleringsmodeller. Blant annet ved hjelp av ensemble Kalman-filterteknologien til Geir Evensen, som vi har beskrevet i en SPE-artikkel fra 2016 på formasjonstester på Sverdrup-feltet, hvor formålet var å se på tykkelse utover i reservoaret. Inputet til den teknologien er trykk rådata, altså ikke noen tolkninger som inngår som input til ensemble-teknologien. Men trykk rådata på log-log-format av trykk og derivert. Og som resultat så får vi et ensemble med modeller som vi bruker videre til å vurdere dreneringsstrategi, brønnplassering, avstand mellom produsent og injektor. Så det er det vi mener med overskriften her, omskape brønntestdata til innsikt. Jeg skal gi fire eksempler på formasjonstester som har hatt betydning for en rekke beslutninger. Det første eksempelet er første avgrensningsbrønn på Grieg 2008. Etter at vi hadde båret brønnen, men før formasjonstesten, så var det en skuffende brønn. 2 meter sand over 50 meter med ganske tett konglomerat. Vi satt opp en modell, den øverste modellen der, basert på de statiske brønndata. Neppe kommersielt. Men heldigvis så testet vi denne brønnen og fikk en helt annen forståelse av reservoaret. Mindre enn 100 meter fra brønnen så ser vi en kjempegod sand med darcy-permeabilitet, som øker i tykkelse på 50 meter innenfor investigeringsradius på 1500 meter. Så da måtte vi endre modellen. Vi beholdt de statiske data fra brønndata rundt brønnen, som dere ser, og så putta vi 3 darcy inn i den sanda som øker i tykkelse der. Og den enkle modellen ga en tilnærmet perfekt match på log-log-trykket nederst. Og senere i 2018 så borte vi den andre avgrensningsbrønnen, 1100 meter fra denne brønnen. Cirka der dere ser pila med 50 meter tykkelse. Og den brønnen bekreftet modellen og det vi hadde predikert fra brønntesten. Så dette var et gjennombrudd på Grieg. Disse dataene her var helt kritisk for beslutningen om å begynne planlegge utbygging på Grieg-feltet. Og det var også viktig for videre leting på andre siden av Utsirahøyden, på østsiden. Noe som ga oss funnbrønnen for Johan Sverdrup da i 2010. Vi har også forvitret oppspruk grunnfjell i Grieg-området. Dette er fra Tellus, som ligger rett nord for Grieg-feltet. Der borte vi en brønn i 2011, fant 2,7 meter sand, Åsgardsand på toppen, og 47 meter grunnfjell under, med olje. En rekke mini-DST-er og DST-er ble gjennomført, og den øverste testen ga oss en produktivitet som var 17 ganger bedre
enn det vi predikerte fra de statiske data. Så her var det åpenbart masse ekstra trykkstøtte fra grunnfjellet, fra sprekker der, som forer opp i den tynne sanda. Så derfor så ble det besluttet å bore en brønn. Så i 2017 så borte vi en horisontal brønn, 1600 meter lang fra Grieg-plattformen, inn i denne sanda, som viste seg ikke være mer enn 1-3 meter tykk. Og stort sett så klarte vi å holde oss innenfor den. Image-loggen til høyre der viser et unntak, hvor halve borekrona er oppe i sand, og den nederste halvparten er nede i grunnfjellet. Ja, på slutten der så pinsjer også sanda ut, noe vi også ser indikasjon på loggplottet. Men denne brønnen har vært en stor suksess. Den har til nå produsert 8 millioner fat olje, med gjennomsnittlig 7000 fat per dag. Og basert på disse resultatene så er det blitt tatt nye beslutninger på Rolfsnes, som er et grunnfjellsreservoir rett sør for Grieg. Og her borte vi i 2018 en 2,5 kilometer horisontal brønn. Her er det kun grunnfjell, ikke noe sand. Gjennomført en 10-dagers formasjonstest som beviste produserbarhet i grunnfjell. Og basert på de resultatene så er det nå besluttet å koble den brønnen til Grieg-plattformen. Og vi skal gjennomføre en langtidstest i 2021 eller 2022 for å se på langtidsproduktivitet fra grunnfjell. Så dette er bare et eksempel på en formasjonstest som har ført til en rekke beslutninger og også gitt oss IOR-volumer, som neppe ville blitt realisert uten den formasjonstesten. På Avaldsnes-regionen på Sverdrup så boret vi 4 brønner i perioden 2010-2014, fant 4-14 meter sand i hyperpermeable sander. Og da snakker vi om 30-70 darcy. Tynne sander i kombinasjon med mange kartlagte forkastninger, som dere ser på det kartet nederst der, kunne ha betydd et veldig kompleks dreneringsstrategi med mange brønner og problemer med utfordringer med å plassere injektor-produsentpar. Men de 4 Avaldsnes-testene viste at alt oppfører seg som et stort sammenhengende sandlag innenfor den investigeringsradiusen på 3-6 kilometer. Vi ser ingen strømningsbarrierer i disse kartlagte forkastningene. Så som en konsekvens av det, så ble det besluttet å lage en dreneringsstrategi på Sverdrup med få brønner og stor avstand, 3-4 kilometer mellom injektor og produsent. Og det ser helt ideelt ut nå etter at vi har produsert feltet ett år snart. Så opp til Barentshavet, Alta-feltet. Her gjennomførte vi i 2018 en 72-dagers langtidstest i en 700 meter horisontal brønn. I siste del av testen så produserte vi 18 000 fat per dag. Vi produserte inn til en tankbåt og fylte den opp med totalt 670 000 fat. Olje som vi da solgte etterpå og frakta til et raffineri. Som dere ser av figuren der, så er det et veldig komplekst reservoir. Det er en 44 meter oljesone, gass over, vann under, dippende lag, sprekker, kontraster mellom lagene. Så det var veldig viktig å ha kontroll på innstrømningen. Så et av objektivene med testen var også å teste en fremtidig komplettering med ICD-er, altså inflow control devices og svellpakkere. Og det designet fungerte veldig bra. Det ble også utført omfattende datainnsamling, produksjonslogging, tracere,
som gav oss en veldig god forståelse for, for konnektivitet, matrix, sprekk, oppførsel og, og produksjonsegenskaper. Alt dette er grunnlag for oss å modne Alta videre mot en DGN, beslutning om konkretisering. Så over til IOR. Har vært i produksjon mindre enn 5 år. Og på den tiden så har vi fortsatt lete og avgrensning, noe som har gitt oss enda mer tilstedeværende in-place-volumer. Men vi har også hatt fokus på IOR fra dag 1, som har gitt oss økt utvinningsfaktor. Og da kan jeg nevne trykk, tracer-monitorering, ny seismikk, nye prosesseringer, men ikke minst 4D-seismikk, som har vist oss hvor vannfronten er og hvor oljelommen er. Det bildet dere ser der er fra 2018. Og her ser dere hvordan vannfronten har beveget seg fra 2018 til 2020. Så jeg kan også nevne at fra siste skudd ble avfyrt nå i 2020-surveyen, så tok det 7 dager til vi hadde fast-track-prosessering, som viser det bildet vi har her. Så det er imponerende, men det er også viktig for å raskt å sette inn tiltak på det vi ser. Man får alltid overraskelser med nye data. Så basert på den kunnskapen her, så har vi optimalisert stort sett alle brønnbaner. Vi har aktivt brukt smart komplettering og optimalisert dreneringsmønster. Så det å utvikle kunnskap har vært nøkkelen da, til disse IOR-volumene vi har sett. Og det helt sentrale verktøyet her har vært RESX, som er basert på ensemble-teknologien til Evensen. Det er den som har vært helt nøkkelen da, til å skape og utvikle denne nye kunnskapen og forstå reservoaret. Og her ser vi en oppsummering av de IOR-resultatene på Grieg. Og dette er en plansje fra i går, så den er allerede utdatert. Det kom en pressemelding i dag da, på at reservene nå har økt fra 300 til 350. Så som dere ser, så skulle vi ha gått av platå i 2018, basert på PUD-en som jeg jobbet med. Men nå forventer vi platåproduksjon i flere år fremover. Og det er på grunn av avgrensningsarbeidet som er gjort, som har gitt oss mer tilstedeværende, og IOR fra dag 1, som har økt utvinningsfaktoren fra 38 til 52%. Den er sikkert nå høyere etter dagens pressemelding. Så årsaken til disse resultatene her ligger i de to punktene man ser her. Det er fokus på datainnsamling og utvikling av kunnskap. Og det siste punktet her er også et sitat fra Rønnevik, husfilosofen vår. At vi skal våge å ligge på en kunnskapsfront, samtidig som vi utnytter den kunnskapen vi har, utvikler vi ny kunnskap parallelt. Og det tror jeg oppsummerer min presentasjon bra. Så da vil jeg bare takke Oljedirektoratet for anledningen til å presentere dette, og takk for oppmerksomheten. Tusen takk for en fin presentasjon, inspirerende historie. Da har vi gleden av å overrekke en diplom som anerkjennelse for å være finalist for IOR-prisen 2020. Vær så god. Ja, da skal vi over til den andre finalisten, som altså er rettighetshaverne for Granefeltet.
Og i dette tilfellet så uttaler juryen følgende, og jeg siterer. Siden starten i 2003 har Grane vært blant feltene som produserer mest på norsk sokkel. Operatøren Equinor og partnerne Petoro, Vår Energi og ConocoPhillips har utmerket seg med godt arbeid innen boring og brønn og reservoirstyring, og har vært i front i bruk av teknologi. De har satt seg et mål om å oppnå en utvinningsgrad på feltet på over 70%, noe som er eksepsjonelt høyt. I dag så er det Kim Hatland, reservoaringeniør i Grane Petek i Equinor, som skal gi denne presentasjonen. Og jeg minner igjen om at det er mulig å sende inn spørsmål og kommentarer til finalistene. Ja, da gir vi ordet til Kim. Vær så god. Takk for det, og takk for anledningen til å komme her og presentere i dag. Mitt navn er Kim Hatland, og jeg jobber som reservoaringeniør på Grane. I dag skal jeg snakke om Granefeltet, og om de beslutningene og elementene som har bidratt til den høye utvinningen vi forventer å få fra dette feltet. Og jeg prater da i dag på vegne av rettighetshaverne, som er Equinor, Petoro, ConocoPhillips og Vår Energi. Vi har gitt presentasjonen tittelen Grane, utvinningsgrad i verdensklasse fra et tungoljefelt. Denne sliden viser oljereserveutviklingen på Grane fra oppstart. Allerede når PUD-en ble levert og godkjent i 99, hadde man tatt noen viktige valg som la til rette for å få oppnå en høy utvinningsfaktor. En av disse tingene var gassinjeksjon som primær drivmekanisme ved hjelp av gassimport. Vi har senere, ca. i 2011, revidert dreneringsstrategien på Grane. Og dette har bidratt til både akselerert oljeproduksjon og økt utvinning fra feltet. Allerede i 2017 hadde vi produsert ut PUD-reservene nesten 10 år før opprinnelig planlagt. I forhold til brønnteknologi så lå det allerede i PUD-en beskrevet at vi skulle bore lange horisontalbrønner opp til 2000 meter. Men det har likevel vært en rivende utvikling her i brønnteknologi. Og av de tingene vi trekker frem så er det utviklingen av det å bore multilaterale brønner, åpenhull sidesteg for å kunne realisere de lange reservoarseksjonene, det har vært viktig. Og avanserte kompletteringer, først ved bruk av ICD, og senere ved det vi kaller for autonome ICD-er, eller AICD-er. I forhold til datainnsamling så lå det et veldig ambisiøst program allerede fra oppstart på Grane. I starten samlet vi inn seismikk annethvert år, og senere, når vi fikk permanente kabler på havbunnen, så har vi samlet inn seismikk 2 ganger i året. Dette har gitt oss veldig verdifull informasjon og har kunnet bidra til gode kartverk og presise modeller. Senere i dag skal vi høre Geir Evensen presentere FMU, og for Grane så har vi vært heldige å kunne pilotere utviklingen i Equinor knyttet til FMU. Så over til litt nøkkelfakta og litt om den initielle dreneringsstrategien som ble valgt på Grane. Vanndypet er 120-130 meter. Reservoaret er Heimdal-formasjon av paleocen alder. Vi har fantastiske egenskaper, 7 dager permeabilitet i snitt. Reservoardypet det er ca. på 1700 meter, og vi hadde initielt hydrostatisk trykk. Det er et tungoljefelt med 220 millioner standardkubikk i STOIP. Vi hadde ingen initiell gasskappe. Oljeviskositeten var på 10-12 centipoa, og den tunge oljen ga en del produksjonsutfordringer knyttet til store mobilitetskontraster. Gassen strømmer 750 ganger raskere enn oljen, mens vannet har en mobilitet som er 33 ganger høyere enn oljen. Frem til PUD-en ble levert, så evaluerte man 3 forskjellige primærdrivmekanismer.
det var vanninjeksjon, CO2-injeksjon og injeksjon av naturgass. Vanninjeksjon ble først valgt bort. Dette var fordi det hadde en betydelig lavere forventet utvinningsgrad fra feltet, rundt 40%. De to siste alternativene hadde en ganske lik forventet utvinningsgrad på rundt 55%. CO2-injeksjon ble senere valgt bort, grunnet til logistikkutfordringer knyttet til fangst og transport av CO2 til feltet. Da sto man igjen med gassinjeksjon, som det eneste alternativet. Dette var forventet å gi en gravitasjonsstabil fortrengning og høy utvinning. Da PUD-en ble levert, så beskrev man tre produksjonsfaser fra feltet. I fase 1 skulle vi ha oljeproduksjon, gassimport og begrenset vanninjeksjon. Senere, i fase 2, så skulle man ha stanse gassimporten. Vi skulle ha oljeproduksjon med en økende vanninjeksjon som trykkstøtte. Og i fase 3 skulle vi ha gasseksport. Fase 2 ble initiert i 2010. Da skulle vi stanse gassimporten, og vi skulle begynne å bore vanninjektor for å øke vanninjeksjonen på feltet, for å drenere olje som lå under og ved brønnene. Vi startet med å bore den første vanninjektoren i 2010, og gassimporten den ble først redusert og senere helt stanset mot slutten av 2010. Det vi oppdaget når vi boret den første vanninjektoren, det var det at vannet i området rundt brønnen, det var helt produsert ut, og oljen hadde erstattet dette vannet. Vi fant en oljelegg på 26 meter under den opprinnelige oljevannkontakten. Det er dette vi kaller for slumped oil på Grane. Vi så også en massiv vanninfluks i nord når vi stanset gassimporten, og de nordlige brønnene våre druknet. Frem til nå hadde vi drevet med trykkvedlikehold på feltet gjennom gassimport. Og da vi stanset gassimporten, falt trykket relativt fort i feltet, og vi mobiliserte den regionale ekviferen rundt oss. Vi ble da tvunget til å tenke nytt, og vi laget en revidert dreneringsstrategi. Mitigerende tiltak ble da forlate strategien med å øke vanninjeksjon som et senfasegivertiltak. Vi besluttet å bore dype produsenter i sentralområdet på feltet, helt ned mot bunnreservoir, og vi gjenopptok gassimporten. Vi beskriver fremdeles tre faser i produksjonsstrategien vår, hvor vi nå fremdeles er i fase 1. Vi har oljeproduksjon, vi har gassimport. Det er enda ikke besluttet når vi vil stanse den, men tentativt ser vi for oss å importere gass frem til 2022. I fase 2 så vil vi stanse gassimporten. Vi vil da ha oljeproduksjon, og vi vil bore infillbrønner så lenge det finnes økonomisk attraktive boremål. Og så vil vi til slutt ta ut gassen og eksportere den i fase 3. FMU, det er en plattform for tverrfaglig samarbeid. Det er en automatisert og integrert prosess av alle modelleringsstegene som sikrer datakonsistens, repeterbarhet og hurtig oppdatering av modeller når vi får nye data. Og det er viktig på Grane, for nye data det får vi ofte. Grane var tidlig ute ved bruk av FMU-teknologi, og den første implementeringen på feltet det skjedde i 2010-2011. Det er en kontinuerlig forbedring og utvikling av verktøyet, og FMU det vil være veldig viktig for Grane, også i tiden som kommer. I forhold til seismiske datasett så hadde vi som nevnt en veldig ambisiøs strategi allerede fra starten av. Vi har samlet inn 18 surveys siden 2005. I starten samlet vi inn seismiske data to ganger i annethvert år, og da vi fikk PRM i 2014, så gikk vi over til en strategi ved å samle inn data to ganger i året. Jeg har lagt igjen noen bilder til høyre her. Det venstre av de bildene, det viser simulert 4D-effekt mellom to datainnsamlingstidspunkt. Og i bildet helt til høyre finner vi hva de målte dataene sier. Dette er et veldig godt verktøy for å kalibrere modellene våre og for å forstå undergrunnen
bedre. Reservoaret vårt, det er altså Heimdal formasjon sandstein, som er omsluttet av potensielt ustabil listaformasjon skifer. Vi antar at reservoaret vårt originalt var massive turbiditsander som har blitt remobilisert. Vi har, som tidligere nevnt, fantastiske sandegenskaper med høy permeabilitet. Hovedutfordringen knytter seg til at reservoargeometrien, både topp- og bunnreservoar, er relativt kompleks. Dette har vi prøvd å illustrere i de to bildene til høyre. Vi ser en brønn som er boret mot oss i grått. Bakgrunnen her er et 3D-kart av bunnreservoar, og vi ser tydelig at det ser ganske komplekst ut. Jeg nevnte at vi ønsker å bore brønnene her nå i sentralområdet så tett på bunnen som mulig, og forklaringen på det er at vi vil ikke klare å produsere ut oljen som ligger under brønnsporene, grunnet den høye oljeviskositeten. Så det blir en optimaliseringsproblematikk. Bore brønnene så tett på bunnen som mulig, uten å bore i bunn. For borer vi for mye bunnskifer, så vil vi sannsynligvis ikke klare å komplettere brønnene, og vi vil ikke realisere brønnlengdene som vi planlegger. Bildet i bunnen her viser den samme brønnen, nå i gult, på et seismisk tversnitt. De lyse stripene har 10 meter spacing, så vi ser tydelig at brønnene på granene, de undulerer voldsomt og har høy TVD-variasjon langs bunnreservoar. For å realisere sånne brønner så trenger vi veldig godt kartverk og gode modeller. Den viktigste IOR-enableren fremover, det blir å bore flere avanserte brønner og utvikle ny brønnteknologi. Vi har i dag oppnådd et veldig tett brønnmønster på granene. Vi har boret 116 produserende, injiserende brønnspor mot noe i overkant av 30 planlagt i PUD. Og når vi ser på planene våre i klasse 1-5, så planlegger vi 50 brønnspor til. En typisk brønn på granene i dag, det er en tregrensbrønn. Den har laterale reservoarseksjoner på mellom 1000 og 2500 meter. Vi har individuell grenkontroll og AICD for å begrense gassinnstrømning langs brønnen. Det har vært en høy grad av teknologiutvikling i samarbeid med underleverandørene våre. Vi har trekt frem her noen av disse. Multilaterale brønner i samarbeid med Halliburton, geostyring i samarbeid med Baker, og autonome inflow control device, eller AICD, i samarbeid med Tendeka og Weatherford. Så vil jeg avslutte med denne sliden. Her ser vi historisk og prognosert produksjon på granene, sammenlignet mot PUD-produksjonsprofilet i grått. Vi ser at vi i starten klarte å følge relativt godt det vi planla i PUD-en, men at vi har klart å stanse det fallet som var forutsatt fra PUD-en. Først og fremst ved to grep. Det ene er å revidere dreneringsstrategien, som jeg nevnte. Det ga en akselerasjon, og vi klarte å snu trenden og faktisk øke produksjonen i noen år. Og så har vi selvfølgelig også boret brønner, mange flere brønner enn vi forutsa i PUD-en. I dag er vi på en decline, og det viktigste tiltaket for å bremse declinen, det er boring av brønner. Vi har i dag en utvinningsfaktor på 57% fra granefeltet. Og med de brønntiltakene som ligger i klasse 1-3, altså reservene våre, så forventer vi en utvinningsfaktor på 69%. Så har vi tiltak i høyere ressursklasser som vil ta oss til imponerende 72%. For å oppnå slike tall så har man måttet ta mange modige valg og beslutninger i partnerskapet. Og helt avgjørende så har det vært at de ulike lisenspartnerne har stilt opp med all sin kompetanse, både gjennom tunge fagfolk og dele felterfaring fra analoge felt og problemstillinger. Og så vil jeg også si at i mange av de viktige, virkelig viktige beslutningene, for eksempel knyttet til dreneringsstrategi, så har de ulike lisenspartnerne gjort selvstendige studier som har gjort at de har fått belyst alle problemstillinger.
og har vært i stand til å ta de korrekte beslutningene. For å komme helt i mål med ambisjonene våre, så gjenstår det enda mye hardt arbeid. Økt brønntetthet sammen med avanserte brønner og brønnteknologi, det vil være det viktigste givertiltaket i årene som kommer. Da vil jeg igjen takke for muligheten til å presentere Grane på vegne av rettighetshaverne. Tusen takk for en flott presentasjon. Grane er jo en utrolig flott historie. Og det beste av alt, denne historien er enda ikke slutt. Nå ønsker jeg at de rettighetshaverne fra Grane skal komme frem her, og hver av de skal få utdelt en diplom for å være finalist til IOR-prisen 2020. Ja, da var vi ferdig med spritinga. Da har jeg gleden av å introdusere årets prisvinner, som altså er Geir Evensen, som er forsker ved NORS. Da skal jeg lese opp det som juryen sier om denne prisvinneren. Geir Evensen har gjort en uvurderlig innsats i utviklingen av ensemblebaserte modelleringsmetoder, som har gitt et betydelig bidrag til verdiskapningen på norsk sokkel. Evensen har funnet opp algoritmen Ensemble Kalman Filter, som nå er utbredt i olje- og gassindustrien verden over. Som sjefsforsker ved NORS videreutvikler han metodene for petroleumssektoren og andre områder som helse- og klimavarsling. Da gir vi ordet til Geir Evensen fra NORS, og så minner jeg igjen om muligheten til å sende inn spørsmål og kommentarer. Vær så god, Geir. Ja, tusen takk for introduksjonen, og jeg må si jeg er veldig glad for å ha mottatt denne prisen. Jeg er også glad for å se at Ensemble Kammerfilter er blitt tatt i bruk i veldig mange selskaper og på mange felt. Forhåpentligvis så kanskje enda flere vil begynne å bruke det etter denne seansen her i dag. Jeg skal snakke om Ensemble Kalmerfilter og hvordan det har vært brukt til å øke oljeutvinningen. Jeg skal prøve å gi en veldig enkel forklaring av hva Ensemble Kalmerfilter egentlig er. For de aller fleste så er det en svart boks, og det er ingen som vet hva som foregår inni den boksen. Men først, jeg jobber jo da per i dag på NORS, og i en gruppe som jobber med datasimulering og optimalisering, der vi bruker disse ensemblemetodene, og holder til i Bergen. Så først og fremst, da, når man skal utvikle og produsere et reservoir, så er det essensielt at man har en god forståelse av reservoaret. Man må vite hvor reservoaret er, hva det inneholder, og hvordan man skal plassere brønner og utvikle en best mulig dreneringsstrategi. Og det stedet der vi samler all informasjon vi har om reservoaret, det er reservoarmodellen. Så der, når vi samler inn seismiske data, vi borer brønner, så prøver vi å integrere all den informasjonen vi får fra disse dataene i reservoarmodellen, som da gir den totale beskrivelsen av reservoaret vårt. Og når vi har en god reservoarmodell, så vil vi bruke denne til å evaluere ulike dreneringsstrategier, hvor vi skal plassere brønner, hvor mange brønner vi trenger, og ulike produksjonsstrategier. Og det er jo et problem da at disse modellene har tradisjonelt vært
veldig vanskelig å vedlikeholde. Det tar mye tid å bygge de. Og når man får ny informasjon, så er det vanskelig å få oppdatert modellen med den nye informasjonen. Det er en veldig tidkrevende prosess. Og det illustreres litt av den figuren nederst her. Sant? Der er mange ulike fagdisipliner, som geofysikk, geologer, geomodellører, petrofysikere, reservoaringeniører, som alle må jobbe sammen og snakke sammen for å få den best mulige utviklingen, den best mulige modellen. I tillegg så bruker vi ofte veldig mange ulike software-applikasjoner i de ulike stegene. Og de softwarene kommer også ofte fra ulike leverandører, så det kan være krevende å få disse til å snakke med hverandre. Og så blir det hele en veldig interaktiv, manuell prosess med mye point and click for å importere data og gjøre de ulike modelleringsstegene. Så det jeg skal prøve å si litt om i dag er hva vi har gjort for oss å forbedre den prosessen med å bygge modellen og vedlikeholde modellene, og så forklare litt hvordan dette ensemble-Kalman-filteret fungerer. Og ensemble-Kalman-filter har vært brukt i operasjonell værvarsling i en årrekke nå. Så når vi har dårlig vær som i dag, så må jeg ta litt av skylden for det også. Dette bildet viser litt eller illustrerer hvordan man bruker en ensemble-Kalman-filter innenfor værvarsling. Så man har her et assimileringsvindu, eller et vindu der man har kjørt et forecast eller et varsel fremover i tid, og så samler man inn data i det vinduet, og så bruker man disse dataene til å oppdatere modellene. Og det vi ser her, disse linjene, det er jo da ensemble-realisasjoner, og spredningen av disse illustrerer usikkerheten i det værvarselet. Så man har en initiell usikkerhet, og den øker da gjennom når man integrerer modellene fremover i tid, på grunn av dynamisk ustabilitet og et kaotisk værsystem. Og så ser vi det etter at vi har integrert modellene og har flyttet oss 12 timer fremover i tid, så stemmer ikke ensemblet vårt helt med observasjonene lenger. Så det man da gjør i værvarsling, det er også bruke de observasjonene sammen med statistikken fra ensemblet til å oppdatere initialbetingelsene for det vinduet, så man får da disse grønne kurvene. Og da ser vi at vi har redusert usikkerheten, også når vi integrerer det nye ensemblet frem i tid med fra de nye parametersettene eller initialbetingelsene, så har vi bedre overensstemmelse med observasjonene. Og så kan man da fortsette integrasjonen fremover i tid igjen og få laget et nytt værvarsel. Og dette kjøres da rekursivt med i dette tilfellet 12 timers vinduer. Og hvorfor viser jeg dette? Jo, for hvis vi tenker på historietilpassningsproblemet, så hva er det vi har der? Jo, vi har et sett av initielle parametere. De går da inn i en reservoirmodell, og så kjører vi modellen frem i tid, og så predikerer vi produsert olje, altså brønnrater og så videre. Og det blir nøyaktig det samme matematiske problemet som man har løst eller jobber da med innenfor værvarsling. Så man prøver da å bruke data, observerte brønnrater, og oppdatere det initiale ensemblet av parametre, og så lage nye modeller som gir en bedre fit til dataene. Og vi kan starte litt med å snakke om denne usikkerhetsarbeidsflyten, som man først må bygge i en sånn reservoirapplikasjon også. Da starter man med et sett av initielle parametre. Man sier noe om usikkerheten til disse, så sampler man et ensemble av realisasjoner av disse parametrene. De går da inn i en modell, så kjører man alle modellene parallelt fremover i tid, og så får man et ensemble av predikerte resultater. Og dette blir da en konsistent måte å gjøre en usikkerhetsmodelleringsworkflow. Man propagerer usikkerheten konsistent fra initielle parametre gjennom modellsystemet til de variablene man predikerer. For et reservoir så vil det se ut noe sånn som dette. Man har en masse parametre som har usikkerheter. Porositeter, permeabiliteter, forkastningsmultiplikatorer, strukturelle flater. Det er en stor, lang rekke parametre som man bare kjenner approximativt. Og disse går da inn i modellprosessen, så det involverer både geomodellering, simulering og så videre. Og så får man ut produserte brønnrater. Hvis vi nå har observasjoner av det som kommer ut, så vil vi da bruke disse observasjonene til å oppdatere disse initialparametrene. Og det var det som jeg har sagt tidligere. Og nå skal jeg vise to slides som på en måte er essensen i hele ensemble-Kalman-filteret, og viser hvordan vi gjør den oppdateringen.
Dette er et veldig enkelt eksempel. Det kan ikke bli enklere. Det er en parameter, og vi har et ensemble av fem medlemmer eller representasjoner av den parameteren. Det går inn i modell, så lager vi en prediksjon, og da får vi fem resultater ut. Og så ser vi at de treffer ikke helt den observasjonen. Men det vi også ser, hvis vi ser litt nøye på dette, det er at hvis vi hadde fortsatt å øke verdien på parameteren, flytte disse kurvene litt oppover, så ville vi treffe observasjonen ganske godt. Og det er fordi at i dette tilfellet så er det en sterk korrelasjon mellom det du predikerer og det du hadde som initialparametre. Så vi kan, hvis vi har et ensemble av realisasjoner, så kan vi beregne disse korrelasjonene, og så kan vi bruke de korrelasjonene og mismatchen mellom predikert ensemble og observasjon til å si noe om nøyaktig hvor mye vi skal oppdatere initialensemblet. Og hvis vi gjør det her, så får vi noe som ser ut omtrent sånn som dette. Så vi har fått et nytt ensemble av parametre, der vi har økt verdien på alle parametrene, vi har redusert usikkerheten, og vi treffer observasjonen innenfor usikkerheten til observasjonen. Selvfølgelig i praksis blir dette mye mer komplisert, fordi vi kan ha 1 million parametre og 1 million observasjoner. Noen parametre skal øke verdien, andre skal redusere verdien. Vi kan ha avhengigheter mellom parametrene. Vi kan ha avhengigheter mellom observasjonene. Så vi trenger matematiske og statistiske verktøy som kan gjøre dette konsistent. Og det er det vi gjør med ensemble-Kalman-filteret. Dette er bare et veldig enkelt eksempel som viser oppdatering av en forkastningsmultiplikator. Og vi har da de blå prikkene til venstre, som er det initielle ensemblet av den multiplikatoren. Og i dette tilfellet så visste vi ikke om den forkastningen er åpen eller lukket, eller hvordan det strømmer. Og så kjører vi dette gjennom ensemble-Kalman-filteret. Og da har vi det blå ensemblet av produserte oljerater, som vi har stor usikkerhet på, og som ikke treffer så veldig godt på de observerte dataene. Og så gjør vi da en oppdatering med ensemble-Kalman-filter, og så finner vi det at okay, denne forkastningen den skal tydeligvis være lukket eller stengt. Og når vi da kjører med de nye parametrene, så får vi disse røde kurvene med lavere usikkerhet, som følger observasjonen mye bedre. Og her var det også andre parametre involvert, da, men de viser jeg ikke nå. Og måten vi har introdusert ensemble-metoder på i Fast Model Update-prosessen, det er som da utviklet ved Equinor og brukes aktivt der. Det er for det første at vi automatiserer denne modelleringsprosessen som Kim forklarte i forrige presentasjon. Og det betyr at du kan tenke deg sånn at alt man gjør på en computer, du sitter på tastatur og trykker og klikker, og du gjør det fra start til slutt, og så har du et resultat. Hvis du kan automatisere all den klikkingen, det vil si du skripter det, og vi som jobber i Linux og i forskning, vi er vant til å skripte, så vi gjør det. Så hvis du kan automatisere hele den prosessen, sånn at du bare gir input-parametre, du trykker på en knapp, og så går hele prosessen av seg selv, og så får du simulerte resultater ut til slutt, da har du plutselig en automatisert arbeidsflyt. Så det betyr at da bruker ikke du tiden på å så importere data, prosessere data i verktøyene. Du bruker tiden på å bygge en automatisert arbeidsflyt, så gjør det du gir en beskjed om å gjøre, og så sender du bare data igjennom. Og det betyr at hvis du kan gjøre dette en gang med ett sett parametre, så kan du sample mange realisasjoner, og så kan du kjøre mange realisasjoner av modellen fremover i tid. Så da har vi en måte å representere usikkerhet og propagere usikkerhet fremover i tid. Og når vi har mange, et ensemble av sånne modellflyter, så kan vi bruke ensemble-Kalman-filter og betinge på observerte data. Så da har vi egentlig alt det vi trenger for å automatisere, vedlikeholde disse modellene. Så med det så håper jeg at nå forstår alle hva ensemble-Kalman-filteret gjør. Og nå er det jo 4 år siden jeg sluttet på Equinor, da. Men forståelse, men det siste jeg hørte er at FMU er implementert i 45+, kanskje Kim kan bekrefte det, eller ikke, i Equinor. Så det er da standardisert arbeidsflyt som i Equinor, og som brukes for alle nye prosjekter. Og så er det sånn at hvis man da har forbedrede modeller, så har man mulighet til å bedre plassere brønner, lage bedre dreneringsstrategier, og alle disse tingene gir da økt utvinning og mer produksjon av olje. For å få ut mer olje av reservoaret. Og for å oppsummere da, så ENKF brukes da i
ganske mange oljeselskaper nå på verdensbasis, og vi har sett to eksempler i dag. I tillegg så brukes det i veldig mange andre forskningsområder, både medisin og masse innenfor geosciences. Og det er tusenvis av publikasjoner på både bruk av metoden og, og veldig mange på formulering og videreutvikling av metoden. Det som jeg ikke snakket om i dag er dette med optimalisering. Hvis du har en FMU-arbeidsflyt opp og går, så er det også mulig å bruke ensemble-statistikken i optimaliseringsmetoder og optimere for eksempel brønnplassering, dreneringsstrategi, rekkefølge, skal bore brønner og så videre. Og dette er jo teknikker som har vært nøkkelteknikker på utviklingen på Johan Sverdrup. Ja, til slutt så kan jeg si at det jeg holder på med i dag, jeg har et prosjekt som heter DIGRES, står for ensemblemetoder for digitale reservoir. Det er støttet av Forskningsrådet og 7 oljeselskaper, inkludert Lundin og Equinor. Og der jobber vi med videreutvikling av ensemblemetoder for både historietilpasning og optimering. Og vi ser på hvordan man tar beslutninger under usikkerhet og bruker hele ensemble-informasjonen, lager robuste beslutninger når man plasserer brønner og så videre. Så jeg tenker jeg gir meg der. Tusen takk for en fin presentasjon av et komplekst tema. Jeg tror jeg forstår bittelitt mer hver gang du presenterer. Så takk skal du ha. Så nå skal du få utdelt diplomen din. Ja, da skal vi gå over til en liten sesjon med spørsmål og kommentarer. Så da vil jeg be de som har presentert å komme frem på scenen og stille seg rett der med bordet. Ja, vi skal bruke litt tid på, nå har jeg juksa litt, så, heter, så jeg har noen spørsmål i bakhånd, og så får vi se om det har kommet inn noe i løpet av sendingen. Men jeg tror jeg skal begynne med et spørsmål som jeg ønsker at dere alle skal si litt om. Vi har jo hørt om ensemblebaserte metoder i dag, og jeg lurer litt på... Ja. Og jeg lurer litt på da, når det gjelder ensemblebaserte metoder som dere alle har snakket godt om, er det noen fallgruver her? Er det noen måter å misbruke det på? Så kan dere si litt om det? Kanskje vi skal begynne med forskeren først, og så kan vi ta de to brukerne etterpå. Begynner med Geir. Ja, man har jo alltid den klassiske garbage in, garbage out. Man må jobbe med statistikken og forstå data og modeller og sikre at man gir korrekt beskrivelse av disse da, før man begynner å kjøre hele rammeverket. Det er kanskje den klassiske. Ja, kan vi høre hva Grane sier? De bruker jo FMU. Ja, altså det, jeg støtter jo det. Altså det har kontroll på input-parametrene dine, sant? Og det gir jo både det i forhold til å gi et stort nok spenn i input-parametrene for at du skal dekke utfallsrommet. Og så er det vel samtidig kanskje også en fallgruppe at man kanskje kan gi for stor input, eller spenn i den inputen, sant? I hvert fall i forhold til prediksjonsproblematikk da, at man også våger å stikke halsen ut da, og snedre inn det usikkerhetsspennet, sant? Så, ja. Ja, Lundin, dere snakket jo også om ensemble-Kalman-filter. Ja, kanskje en av fallgrubene er kanskje å få andre til å forstå hva vi holder på med. Som Geir har vist, så er det jo en ganske komplisert metodikk.
Og vi også jo avhengig av at vi bruker jo eksterne byråer for reservesertifisering, som tenker mye mer konvensjonelt og kanskje mer med deterministiske modeller. Så det de, for de til å forstå da, at nå er det statistikken fra et ensemble som gjelder, ikke, ikke enkeltmodeller. Det kan være litt sånn utfordring i alle fall. Og kanskje en fallgruppe hvis ikke vi er i stand til å forklare det skikkelig. Jeg tror jeg skal fortsette med et spørsmål til Lundin. Dere har jo tatt frem at dette med innsamling av data, dynamiske data spesielt, ser ut til å være en veldig viktig ting i forhold til å få til en god reservoirstyring og økt utvinning og så videre. Så lurer jeg på, har dere en prosess eller i forhold til å sette verdi på de dataene som samles inn? Altså det de før kalte mye for value of information. Egentlig så har vi jo ikke det. Altså, men vi er jo samtidig så er vi jo kost-nytte-fokusert. Men vi ser jo det i ettertid i alle fall. At den nytten og den verdiskapningen vi har fra datainsamling, den har jo gitt utrolig stor avkastning. Så i alle fall i ettertid så ser vi det. Og kan si den lærdommen der, den ligger jo liksom i oss, helt opp i ledelsen og leteavdelingen, så er det jo så har man jo sett verdien av datainsamling og ønsker å ha datainsamling. Vi er liksom faktabasert i kultur på mange måter. Så det ligger litt i kulturen. Et spørsmål til Grane. Du nevnte så vidt på slutten hvor viktig det er å ha et godt samarbeid i rettighetshavergruppen. Kan du utdype det litt og si litt om hvordan dere har jobbet i lag og hvilke ja, prosesser eller eventuelt verktøy? Er det for eksempel LRP som brukes for å sette føringer i forhold til hva en skal jobbe med når det gjelder fremtidige IOR-tiltak? Ja, altså, jeg kan derfor si det at når det oppstår problemer, vi får trøbbel med ting, så stiller partnerne veldig godt opp og stiller med sin ekspertise, definitivt. Og så jobber man godt sammen ellers også i forbindelse med LRP selvfølgelig, beskriver langtidsplaner. Nå er jo det, boring av brønn da, er jo på en måte stort sett det som er på Grane nå da. Historisk sett så har jo partnerne bidratt veldig godt med grundige studier og utredet ting vi har sett på da. Jeg nevnte blant annet dette med valg av eller primære drivmekanismer fra starten av. Og der ble det gjort tunge studier i alle selskapene. Et spørsmål til Geir Evensen. Dette med ensemblebaserte metoder og modeller og så videre er jo ganske komplekst, og for kanskje partnerer i enkelte lisenser så kan det være komplisert å følge det som operatøren gjør, og kanskje ettergå det de simulerer. Det kan det også være for myndighetene. Har du noen tips eller noen råd i forhold til hvordan en skal analysere et ensemble av resultater? For det første så må man slutte å se på enkeltmodeller. Man må se på hele ensemblet, og det vil si at man må se på det som et statistisk verktøy. Og gjerne jobbe med middelverdier, altså expected value for ensemblet, og usikkerheter. Og faren er jo hvis du jobber med enkeltmodeller, så vet du ikke hvilken av modellene dette er. Er det en P50-modell du har, eller er det en outlier i systemet ditt? Så det skal på en måte gi deg robusthet i prosessen da. Men da er det gjerne en statistisk metode. Så, ja. Ja, takk for det. Til Lundin da. Dere er jo tilsynelig at han er veldig aktiv i forhold til formasjonstesting, langtidstester og så videre. Og vi ser gjerne ikke det hos alle selskaper. Hva tenker du kan være grunnen til at dere satser mye på det, og så ser en gjerne, dere er jo partnere i andre lisenser, dere ser det gjerne ikke så mye i andre sammenhenger? Ja, nei, det er sant det, men vi synes jo selv ikke at vi tester mye, men vi ser jo det at vi tester mer enn andre.
en sånn ettertid så det jo ikke en av de formasjonstestene vi har angret på i ettertid. Så det jo liksom det vi har med oss. Men formasjonstesting var jo mye mer sånn tradisjonelt, konvensjonelt, så ble jo det mye mer brukt før. Men da brukte man også klassisk reservoarteknikk og materialbalanse, hvor trykk var input til beregninger. Så i og med introduksjonen av numerisk simulering på 80-tallet, så var det ikke noe lenger noe direkte måte å bruke trykkdata på inn som input. Nå plutselig er trykk output, ikke input. Så det har nok gjort sitt til at forståelsen for bruk av trykkdata og hvordan man skal integrere det i en modell, den har kanskje ikke vært stor nok. Så det kan være litt av årsaken til at vi har hatt mye mer fokus på det enn andre selskaper. Ja, da har jeg et spørsmål til Grane her. Dere bruker jo veldig mye flergreina brønner, avanserte brønner, lange horisontale brønnbaner. Kan du si litt om det, erfaringene med det, avstand mellom lateralene og så videre? Hva er de største utfordringene med den type, den type plan? Altså for Grane så er det ekstremt viktig med reservoareksponering. Så det er tungt felt, og antall meter med skjerm i bakken, det er jo egentlig nøkkel. Hovedutfordringen for Grane det er å realisere de brønnlengdene som vi planer. Nettopp det jeg sa med skifer eller hullstabilitetsproblematikk. Så det er jo på en måte det å klare å bore de lange brønnene, det er på en måte der utfordringen ligger. Og da har det jeg nevnte med åpen hull sidesteg, prøve på nytt når man feiler da. Det har vært en nøkkel. Brønnavstand, vi har fått tettere og tettere well-spacing, og nå har vi kanskje da, enkelte steder i reservoaret ned til mellom 150 meter avstand. Da. Vi kompletterer gjerne ikke brønnspor som ligger 50 meter nærmere enn andre brønner. Og ellers så driver vi og flytter brønner lateralt, så vi er gjerne på sånn type tredje generasjonsbrønn. Vi begynte med å bore de langs en regional oljevannkontakt på 1755. Så har vi flyttet brønnene dypere når oljen har blitt gravitasjonsfortrengt nedover, og så borer vi de nå så dypt som mulig. Da. Så, ja. Så vi flytter brønnene både lateralt og dypere i dag. Til slutt så tror jeg vi har et spørsmål til forskerne våre. Når det gjelder ensemble-baserte metoder, så lurer jeg på, du var litt inne på det på en av de siste slidene om at det er enda litt å gjøre, så hva er statusen, hva er det som gjenstår for at dette kan bli en metodikk som vi kommer i mål med, for å si det sånt? Jeg tror vi kommer i mål med metodikken sånn som den er i dag. Det som vi jobber med nå er jo det å håndtere sterk ikke-linearitet i parametersettelag, fasisfordelinger og så videre, som blir mer komplisert. Og vi har metoder for å gjøre det, men kanskje forskerne er fremdeles de som har mest kontroll på den delen. Og så er det jo dette med hvordan man bruker hele dette ensemblet, oppdatert ensemblet i beslutningsprosesser. Det er også, for det blir veldig overveldende for mange også å forholde seg til 100 modeller i stedet for bare én, når man skal beslutte hvor man skal legge en brønn. Så det å ha gode algoritmer for robust plassering av brønner som er optimalt på tvers av hele ensemblet, det er ting som vi jobber med i dag. Da. Så strømmer, og det fører jo til at alle software som fra leverandørindustrien, de er jo stort sett basert på å bruke én modell. Og de må gjerne oppdateres også for å håndtere dette. Så det er en ongoing prosess på å bygge bedre verktøy for å utnytte informasjon i ensemblet. Ja, da sier jeg takk skal dere ha. Da kan dere få lov å sette dere litt. Vær så god. Ja, da skal vi gå til avslutning.
av dette arrangementet. Jeg vil igjen få lov å takke for voldsomt flotte og fine presentasjoner. Og ønsker dere lykke til videre med det viktige arbeidet dere holder på med. Arbeid for økt utvinning, det er viktig, og det kan jo bidra til gode bidrag til den velferdsstaten som vi alle er så glad i. Takk til alle dere som har fulgt sendingen på skjermene rundt omkring. Vi håper jo at det har gitt litt inspirasjon til videre arbeid. Et opptak av denne sendingen vil bli lagt på våre nettsider på npd.no. Til slutt så gjenstår det bare å ønske alle en god dag. Takk for nå, alle sammen.